Hei på folkens, hjertelig velkommen tilbake til Nerks her. Det er tidlig på morgenen. Men, to ting. I går så la jeg ut en video der jeg sa jeg skulle pappa. Det er helt sant. Og nei, jeg kommer ikke til å slutte med YouTube. Bare sånn at du ikke vet det. Ting nummer to. Og det er jo det at i det siste da, så har jeg fått veldig mye dritt slengt til meg. Både gjennom streaming på Twitch og gjennom kommentarer på YouTube. Og det er greit det. Folk skal få lov å ha sine meninger, og folk skal få lov å hate. Men jeg synes ikke det er greit at enkelte kommentarer rett og slett fører litt til sånn nettmobbing. Og i hvert fall så synes jeg det ikke er greit at det også fører til mobbing av andre som ser på kanalen min, eller ser på streamen min. I går så hadde vi et veldig alvorlig tilfelle. Heldigvis gikk det bra, i og med at jeg egentlig gir litt faen i dem som kommer innom og snakker drit og sånt. Så det synes jeg ikke er greit. Men til deg som ser på, som synes at det jeg gjør er bra, og som egentlig ikke synes noe om at de som kommer inn og kan sitte, bare drit i dem, bare ignorer dem, ikke tenk på at de er der i det hele tatt. Det er for at jeg prøver å ikke tenke på det, at de er der i det hele tatt. Så det er min lille oppfordring i dag. Det var derfor jeg hadde lyst til å få denne videoen ut ganske kjapt også nå i dag. I tillegg så kommer det julekalender senere i dag, så den vil jeg gjerne dere skal følge med på og se på, for den tror jeg kan bli veldig fin. Men som sagt, ikke bry deg hvis noen skriver drit til deg på nettet eller sånt. De er bare tøff på klasseturet, det har ingenting å si. At de har det kun i kjeften, ingen andre plasser. Og sånn er det til meg, jeg får masse kommentarer som ikke er bra. Jeg får masse ting slengt til meg i chatten på Twitch som ikke er bra. Altså det vil si når jeg livestreamer. Og veldig mange av dere har fått smake det når jeg hadde kreftforeningsstreamen. De kødde om ting med kreft, de kødde om ting med andre ting som er helt på trynet. Men uansett, ikke hør på dem, drit i dem. Vi skal ha det koselig, vi skal kose oss, vi skal fortsette med YouTube, vi skal fortsette med streaming. Og så lenge du ser på, så lenge du trykker liker, eller abonnerer, eller er her og støtter meg, så kommer dette å fortsette så lenge dere har lyst til det. Så gjerne gi en tommel opp, gjerne legge en hyggelig kommentar i kommentarfeltet på dagens video. Så snakkes vi senere i dag, for da skal vi ha julekalender. Hei også!